Vi vil med dette demonstrere hva som kan skje hvis du skulle falle for fristelsen og forelske deg. Vi vil komme med tanker og advarsler i de ulike stadiene i en forelskelse. Vi vil gjøre dere oppmerksom på at vi har begge opplevd å være forelsket. Ja, vi blir forresten veldig lett forelsket. Jeg skriker ofte, svært ofte, og i strie strømmer. Og jeg angrer på at han fikk min hud, mine hender. Jeg angrer på at han fikk mine bryst og all min lyst. Jeg angrer på at jeg ga han min varme, min lukt, min munn, mitt hår, mine smil, min trøst, min pust og mine sukk. Men aller mest angrer jeg på alt jeg ikke rakk å gi han før han for.